Jeg skal tale til dere om Markus 15, det dit vi har kommet. Og så kan det hende at du burde kommet neste søndag I stedet for. Fordi at det vi skal snakke om I dag, det slutter med at Jesus dør på et kors. Og så det oppstandelsen neste søndag. Så du bør få med deg neste søndag. Men på en måte så kan vi si det at det vi skal gå gjennom nå, det liksom riene før en fødsel. Det de slitsomme greiene, det de krevende greiene, det det som Jesus gikk igjennom frem til han døde på korset. Og det for meg det nesten sånn, når jeg fikk den teksten, så blir det nesten sånn, tør jeg å gå inn I dette? Det litt sånn, det så hellig, og så samtidig det så dypt, og det så tungt, og det så nært. Jeg kjenner meg sånn igjen I så mange av de her tingene. Men det vi skal snakke om, vi nødt til å begynne I kapittel 14. Vi skal få opp, det kommer sånne slides, kan vi gi en liten klapp til Philip, for han skal fikse de slidesene gjennom talen. Ja. Vi skal begynne I Markus 14. Da det liksom, vi begynner med slutten på nattverdsmåltidet, og så går vi igjennom til slutten av 15. Og det handler om menneskesønnen Jesus. Jeg har valgt å fokusere på det, for det var det som hoppet ut til meg når jeg begynte å forberede meg. Jesus sin menneskelige side I den lidelseshistorien frem til han dør. Og vi tar for oss de 24 siste timene når dette her skjer. Og så det sånn at Jesus han var 100% menneske, akkurat som jeg og du, under samme kår, under samme forhold. Han opplevde de samme tingene som vi opplever, av trykk og press og fristelser og gleder. Og så var han 100% Gud. Han var Guds sønn, og hadde med seg og I seg alt det som Gud. Faderen var hele tiden med han I dette her, men samtidig opplevde han det også akkurat sånn som oss. Og det menneskesønnen siden av lidelseshistorien vi skal se på denne formiddagen her. Og så sannsynligheten stor for at både du og jeg har opplevd vonde ting. Kanskje du har opplevd kjempevonde ting, og kanskje du har opplevd helt ekstremt umenneskelige vonde ting. Og sannsynligheten også stor for at vi kan tikke av flere av disse. Men vi skal begynne med den første sliden, der menneskesønnen Jesus mister en god venn. Og det var Judas. Judas var en del av Jesus sin nære flokk på 12 disipler. Judas hadde på en måte bankkortet og koden til bankkortet til Jesus. Han var på en måte så tett på at han var betrodd det ansvaret som handlet om økonomien. Og så hadde de også fellesskap. Han vandret sammen med Jesus I flere år. Så Jesus kjente Judas veldig, veldig, veldig godt. Likevel så kokte det opp noen ting I Judas sitt indre, som fikk sitt utspill og ble synlig disse 24 siste timene før Jesus dør. Og det det at han svikter Jesus, han går til overprestene som han vet vil fange Jesus, og så forteller han dem hvor han hvor de kan fange ham. Jesus ble forrådt av en venn. Det utrolig, utrolig vondt. Mange av oss har kanskje opplevd det på barneskolen. Og det like vondt, uansett hva alder vi Men det å bli forrådt av en venn utrolig smertefullt. Og Jesus beskriver det I Johannes, kapittel 13-21, så står det at Jesus ble rystet I sitt innerste. Sånn kjente han det. Han ble rystet I dypet av seg selv.
Sannelig, sannelig, jeg sier dere, en av dere skal forråde meg. Sånn kjente han det. Og det kan være en kjent følelse for noen av dere. Menneskesønnen Jesus, han ble forrådt, og han mistet en god venn. Så tar vi neste slide. Der står det at menneskesønnen Jesus opplever ensomhet i stor smerte. Jesus tok med seg ut av nattverdsmåltidet, og da var vi helt på sent på natten. Og når Judas gikk ut fra nattverdsmåltidet, så står det, og det ble natt. Judas forlot fellesskapet for å forråde Jesus, og det ble natt. Så i det som skjer etterpå, så tar Jesus med seg de som er igjen av disiplene, så går de til Getsemane, og der oppfordrer han de til å be, til å være våken og til å be. Og det er natt, og vi blir alle trøtte når det er natt. Men hvis Jesus sier vi skal være våken, så bør vi kanskje holde oss våken. Og så tar Jesus de 3 nærmeste, de som er tettest på han, tar han de enda mer til side, og så deler han med dem. Så tar han på en måte av seg på en måte masken. Vi kan ikke si at Jesus hadde en maske, men han åpner mer opp. Og så sier han til Peter, Jakob og Johannes, når han var der, han dro de tettere, Peter, Jakob og Johannes, og han ble grepet av angst og gru, og sa til dem, min sjel er tynget til døden av sorg. Hvordan oppleves det? Min sjel er tynget til døden av sorg. Det er en enorm tyngde, et enormt press på Jesus i den hagen. Og Getsemane betyr oljepresset. Jesus ble skvist som en oliven. Og olje, legende olje, er det vi vet som renner ut av hans liv. Men han ble grepet av angst og gru. Og mange av oss møter angst i livet, der vi mister på en måte festepunktet. Vi mister tryggheten. Det føles som at alt skal falle fra hverandre. Og gru er et helt forferdelig ord. Det blir grepet av gru. Jesus ble det, og ble tynget. Og så sier han, når han har det sånn, til sine næreste venner, vær våken og be. Vær våken og be med meg. Og så sovner de. Hele gjengen, de sovner. De klarer ikke å stå med Jesus i det som Jesus går igjennom. Selv om han er så tydelig, og han er så rystet og så preget av det trykket som han er under. Men de bare sovnet igjen og igjen, og han vekket de og vekket de og vekket de. Jesus hadde trengt som menneske at de var våken og sto med han i det som han opplevde. Og det var en enorm ensomhet i den dype, dype, dype smerten som Jesus opplevde. Nå kan vi ta den neste sliden. Jesus blir fullstendig forlatt i en krisesituasjon. For det som skjer når Jesus snakker til dem og sier at de må våkne, for nå er timen kommet, så kommer Judas og vaktstyrken fra overprestene, samtidig som Jesus vekker de opp igjen for siste gangen der. Og det som skjer er at Judas kommer, og så gir han Jesus det kysset som er tegnet på at det er dette som er Jesus, det er han er forråder, det er han dere må fange. Og mens det så tumler disiplene seg opp på beina og samler sammen liksom kapper og saker og det de har. Og så blir Jesus fanget. Og da står det at alle forlot ham. Alle sammen. Vi vil lese i kapittel 14, vers 51. Så står det sånn. En ung mann
var i følge med Jesus. Han hadde bare et linklede om seg. De grep ham, men han slapp linkledet og flyktet naken bort. Hvor mye skal det til for at du forlater et offentlig sted uten klærne dine? Det ganske mye det. Det ganske mye som skal til for at vi løper vekk uten klærne. Men sånn, i så stor grad ville de vekk fra der Jesus var. Alle sammen flyktet vekk. Og denne fyren løp naken med rumpa si av gårde, vekk fra Jesus. Fordi at han klarte ikke å være der. Han ville ikke være der. Han turte ikke være der som Jesus var. Og Jesus sto igjen der helt alene og var fanget. Og ble forlatt av alle sine venner når han var i en enorm krisesituasjon. Da kan vi ta neste slide. Menneskesønnen Jesus ble anklaget, eller blir anklaget, kritisert og løyet om. Jesus havner rett i en rettssak midt på natten, kanskje klokken sånn 1, kanskje 2 på natten nå. Så blir det rettssak. Det overprestene, og det det høye rådet. De har skrapt sammen folk, dratt de opp av sengene, for nå skal vi samles, og så skal vi ta denne Jesus fra Nasaret. Og der, gjennom natten, så blir han angrepet med anklage på anklage på anklage. Det kritikk mot den han og det han har gjort, og det løgner som legges fram. Løgn på løgn, og de klarer ikke å få sammenheng i historien som blir fortalt. Så de sliter med å fange Jesus i denne rettssaken. De sliter med å låse han ned, med å finne noe og dømme han for. Men anklagene, de bare hagler. Men Jesus, han taus i denne prosessen her. Da kan vi ta neste slide. Menneskesønnen Jesus blir dødsdømt av overprestene og rådet. Så skjer det noen ting inni denne rettssaken mens de legger frem, og de må jo ha vært ute og dratt mennesker opp av sengene og ut av husene sine for å si, kan du fortelle dette, kan du si det, og kan du komme med det, for de må jo ha laget denne rettssaken veldig sånn uforberedt, og plutselig der midt på natten. Og så skal vi lese fra kapittel 14 og vers 60. Og her står det sånn: Da reiste øverste presten seg, steg fram og spurte Jesus, har du ikke noe å si til det de anklager deg for? Men han tidde og svarte ikke et ord. Igjen spurte øverste presten, er du Messias, sønn av den velsignede? Jesus svarte, jeg er det. Og dere skal se menneskesønnen sitte ved kraftens høyre hånd og komme med himmelens skyer. Da flerret øverste presten kappen sin og sa, hva skal vi nå med vitner? Dere har hørt Guds bespottelsen. Hva mener dere? Alle fant ham skyldig til å dø. Han får en dødsdom på sin egen identitet. Når han blir spurt til slutt, ja, men hvem er du da? Er du denne Messias? Så sier han, ja, jeg er det. Og så faller dommen. Men det som skjer også er at øverste presten, og dette var Kjell Martin som påpekte til meg når vi snakket gjennom teksten, er at han river kledningen sin. Og han hadde på seg en nøye, detaljert, designet drakt som kom fra Herren, helt tilbake til, vi kan lese om det i 2. Mosebok, hvordan denne drakten som øverste prestene hadde på seg var. Det var innsatte juveler til hver stamme i Israel. Det var masse, det står om alle fargene i tråden og hvordan dette var vevd. Dette river han i stykker. Og så vet vi samtidig at når Jesus dør på korset, så rives det enormt tjukke, lange forhenger fra øverst. Det rives når Jesus dør på korset.
På samme måte her, med en gang Jesus sier hvem han når han blir stilt for den dommen, så river øverste presten drakten sin. Og så ser vi det som Jean-Martin snakket om for noen søndager siden, at Jesus, eller kanskje det var forrige søndag, at Jesus har forlatt tempelet. Og så ser vi når forhenget revner at Gud kommer ut, eller vi kan gå inn. Sant? Det aller helligste blir tilgjengelig for oss gjennom det offeret som Jesus gir på korset. Og så ser vi her at autoriteten til øverste presten blir revet i stykker, og han gjør det selv. Og så det Jesus som den nye øverste presten i den nye pakten for den tiden som ligger foran. Men han blir dødsdømt og får en dødsdom på seg av den gruppen som egentlig skulle være best rustet til å gjenkjenne at dette Messias. Vi ser dette og dette og dette og dette fra alle profetiene fra Gamle Testamentet oppfylt i den han Og så ser de han ikke. De ser han ikke, de som skulle sett han. Da kan vi ta den neste sliden. Nå har Jesus en dødsdom på seg, og det som skjer med en gang, det da blir Jesus, da går vaktene løs på ham. Jesus blir fysisk angrepet med en gang. Og hvordan ser det ut når en vaktstyrke går løs på et menneske? Det kan umulig ha sett bra ut. Det virker enormt hensynsløst og voldsomt, og hemningsløst, kanskje rett ordet. Der det ingen grenser for hva de gjør med han når de går løs på han. Det står at noen spyttet på han, og så bandt de han for øynene, så han ikke kunne se. Så der sto Jesus, menneskesønnen, i blinde, i mørket. Han har fått dødsdommen på seg, og så begynner de å slå ham med knyttenevene. Og så angriper de Jesus som profet. For de sier, nå kan du profetere hvem som slo deg. Hvem kom det slaget fra? Hvem kom det slaget fra? Da menneskesønnen ble mobbet, midt iblant de lærde som skulle kjent han, og egentlig feiret han. Og så går de løs på han på denne måten, og prøver å rive ned hans profetiske autoritet. Kan vi ta det neste? Det står at menneskesønnen Jesus blir sviktet av sin beste venn igjen. Og nå det ikke Judas. Nå det Peter. Og Peter han flyktet sånn som alle de andre når Jesus ble angrepet eller ble tatt til fange. Og så kommer han på en måte snikende tilbake og går ut på denne gårdsplassen og utrolig nysgjerrig på hva skjer nå med Jesus. Og så blir han utfordret, som vi sikkert mange har hørt igjen og igjen, at ja, du jo Jesus sin venn, og ikke du hans venn. Du har jo vært sammen med han. Jo, du fra det stedet der han fra. Vi gjenkjenner dialekten. Og så fornekter Peter Jesus 3 ganger. Og så får Jesus og Peter øyekontakt i den situasjonen. Og Jesus har igjen blitt sviktet av sin beste venn. Da kan vi ta neste. Menneskesønnen Jesus blir dødsdømt av offentlige myndigheter og av folkemengden. Da vi kom til kapittel 15, som begynner med at Jesus blir bundet av de overprestene og rådet. De bandt ham og førte ham til Pilatus. Og nå klokken 06 på morgenen. Nå har dagen begynt. Og Jesus kommer til myndigheten, den øverste myndigheten i området. Så først blir Jesus sendt til Pilatus. Pilatus sender han videre til Herodes, for han har ansvar for det området Jesus kommer fra. Og så sender Herodes han tilbake igjen til Pilatus. Og så det Pilatus som gir Jesus den offentlige dødsdommen. For det kunne ikke øverste prestene og rådet gi til et menneske.
Men der blir Jesus dødsdømt igjen, men det ikke bare av myndighet, det ikke bare av Pilatus. Han blir også dødsdømt av folkemengden, av grasroten i landet, som reiser seg mot Jesus og den han og roper imot ham. Vi kan lese fra 15 og vers 13. Korsfest ham, skrek de tilbake. Pilatus spurte, hva ondt har han da gjort? Men de skrek bare enda høyere. Korsfest ham. Pilatus ville gjerne gjøre mengden tilfreds, og han ga dem Barabbas fri, men lot Jesus piske og overga ham til å bli korsfestet. Så bønnen i samfunnet vil også ha Jesus korsfestet. Og så velger de Jesus vekk, og så vil de heller ha Barabbas. Så Jesus blir støtt ut av verden på alle kanter. Det liksom, han helt omringet av hat og dødsønske. Helt ufattelig grusomt. Disiplene flyktet fra han. Alle overprestene, hele rådet, var enige om at han skulle dø. De styrende myndighetene i landet ville ha han død, og folkemengden ville korsfeste han. Jesus ble som menneskesønn fullstendig utstøtt av samfunnet. Johannes sier det at han kom til sine egne, mens hans egne tok ikke imot ham. Så kan vi ta neste slide. Da menneskesønn Jesus blir mobbet igjen. Og nå vi cirka kanskje på 8-tiden på morgenen. Og vi kan lese fra vers 16 i kapittel 15, så står det at soldatene førte nå Jesus inn i borggården i det som kalles pretoriet, og kalte sammen hele vaktstyrken. De kledde ham i en purpurkappe og flettet en tornekrone og satt den på hodet hans. Så begynte de å hilse ham. Vær hilset, du jødenes konge. De slo ham i hodet med stokk og spyttet på ham, la seg på kne og hyllet ham. Da de hadde hånt ham, tok de purpurkappen av ham og kledde ham i hans egne klær. Jesus ble mobbet igjen. En ny runde, der en ny vaktstyrke gir seg over ham, og stygg. Og det de gjør denne gangen at de angriper Jesus sin kongelighet. Jesus var konge, og så kler de han i en tornekrone, som de trykker ned på hodet hans, og gir han en vakker kappe, en soldatkappe, så de drar over ham. Og så leker de med han, så erter de han, og bøyer seg for han og hyller han på en latterlig, hånlig måte. Og dette kongen. Dette kongenes konge. Så opplever han dette, og blir mobbet igjen. Og så det tortur, det som skjer, når Jesus får disse herre tornene presset ned på sitt hode. Så spyttet de på han, og så slo de han. Og det her var da etter piskingen. Først ble han pisket på ordre fra Pilatus, og så skjedde disse tingene etterpå. Og så kan vi ta neste slide. Jesus blir utsatt for vantro og hets. Så etter dette så gjennomføres selve korsfestelsen. Jesus går opp til Golgata. Der blir korset reist opp, og han blir spikret fast der. Og det veldig mye vi kunne sagt om den metoden å dø på, den piningen som det Jesus opplevde. De fysiske lidelsene som Jesus kjente når han hang der som en menneskesønn, helt forferdelig. Men den psykiske lidelsen også en enorm belastning for Herren når han henger på det korset
det en ondskap fra helvete som også lander på ham. Det ikke bare det menneskelige smerten Jesus opplevde, men det et enormt trykk som vi ikke kan sette oss inn i. Og han hang ikke der på grunn av at han hadde gjort noe galt. Han hadde ikke det. Han hang der for meg, og han hang der for deg, for mine synder, for dine synder. Og som menneske så holdt han ut den prosessen. Han ble hengende på det korset. Men så skjer det noe mer. Når han henger der, så begynner folk å gå forbi. Og vi kan lese fra kapittel 15, vers 29. De som gikk forbi ristet på hodet og spottet ham. Se nå, du som river ned tempelet og bygger det opp igjen på 3 dager. Frels deg selv og stig ned fra korset. På samme måte hånte også overprestene og de skriftlærde ham og sa til hverandre, andre har han frelst, men seg selv kan han ikke frelse. La nå Messias, Israels konge, stige ned fra korset, så vi kan se og tro. Også de som var korsfestet sammen med ham, hånte ham. Jesus blir angrepet på sitt kall, på sitt åndelige oppdrag, der han henger som frelseren. Så det en latterliggjøring av du som frelser. Kan ikke du bare gå ned fra det korset? Du trenger ikke å henge der. Og så vet vi at han var Gudesønn. Han kunne gått ned fra det korset. Men det var noe som holdt han til det korset, og vi vet det var hans kjærlighet til oss, fordi at han ville kjøpe oss fri fra synden og konsekvensen av synden som lå på oss, dommen som vi egentlig skulle hatt. I tillegg var han sønn, og han ville være lydig mot sin far. Han hadde fått et beger å drikke, han hadde fått et oppdrag. Jesus valgte å bli hengende der på det korset, når han ble angrepet på sitt åndelige oppdrag, sitt kall, sin misjon. Han ble kritisert for at han ikke fikset det. Og så pepres han der han henger på korset med vantro og hets. Likevel så blir han hengende der. Og dette her var sånn mellom klokken 9 og klokken 3 på dagtid på fredagen. Og så kan vi ta den neste sliden. Så kan vi ta den neste sliden. Hvis den, ja. Menneskesønn Jesus føler seg forlatt av Gud. Og dette jo det verste. Det verste Jesus opplever, tror jeg. For nå klokken blitt 3, og det har vært mørkt i 3 timer. Når klokken var 12, så kom det et mørke over landet. Så Jesus hang der i mørket, og det var mørkt når klokken var 3. Og Jesus føler seg i situasjonen fullstendig forlatt av Gud. Han føler seg helt alene. Og så vet vi at Gud var med ham, Faderen var i ham, men følelsen hans som menneskesønn, at Gud har glemt meg. Han har forlatt meg. Han bryr seg ikke om at jeg henger her og kjenner på all den lidelsen som jeg opplever. Og hvor mange ganger har ikke vi vært der, når vi kjenner at vi står i situasjoner som beintøff. Vi finner ikke utveien, vi ser ikke hva vi skal gjøre med det. Så vi, Gud, hvorfor har du forlatt meg? Ser du meg ikke? Har du glemt meg vekk? Og så vet vi at det er en løgn. For et far var med Jesus gjennom denne prosessen, dette som Jesus opplevde. For far og han var ett. Og pappa Gud var i Jesus. Men følelsen
var som et menneske. Han følte seg fullstendig forlatt. I sin smerte så følte han seg utstøtt og plaget, omgitt av tvil. Så roper han dette høyt. Høyt roper han det fra korset. Ikke sånn at han bare visker det for å skjule følelsen, men han roper det. Sånn jeg kjenner det. Gud, hvorfor har du forlatt meg? Det er som om det klikker for menneskesønnen Jesus. At nå ikke det er mer å hente. Likevel forlater han ikke plassen sin. Han kunne forlatt den plassen. Han forlater den ikke. Han blir værende i smerten. Han stoler på prosessen han er i. Han stoler på oppdraget som far har gitt dem. Så blir han i det vanskelige og lever igjennom det som er så utrolig krevende. Fordi han stoler på han som han har fått oppdraget av. Da kan vi ta den siste sliden. Ja, det var den. Flott. Menneskesønnen Jesus stolte på sin fars plan gjennom smerten. Han utholdt den smerten selv om han var helt uskyldig. Og da må vi gå tilbake til det som Jesus ber i Getsemane når dette her begynner. Et døgn tidligere så sier han, Abba, far, alt er mulig for deg. Ta dette begeret fra meg, men ikke som jeg vil, bare som du vil. At Jesus har gitt sitt liv fra seg til sin far, og så følger han den veien den tar, det livet. Han ber om å få slippe, men det er den veien han må gå. Og så kan vi kjenne oss igjen i disse tingene, og kunne bare få slippe. Hvorfor er det så tungt? Jeg vet jeg er der jeg skal være, jeg vet jeg er der du har kalt meg Gud. Jeg vet jeg gjør det jeg er bedt om å gjøre. Det var du som satte meg i gang med dette. Det var, sant? Så kan vi finne masse grunner. Vi kan skylde på Gud og skylde på omstendigheter. Og noen ganger er det ren ondskap og fiendskap fra djevelen som treffer oss som vi skal håndtere. Men noen ganger så skal vi gjøre sånn som menneskesønnen Jesus gjorde. Vi skal holde ut. Vi skal bli værende der han har bedt oss om å være. Og så skal vi stå i det og vite at vi er ikke alene i prosessen og gjennom lidelsen. Han er der med oss. Jesus, menneskesønn, er prøvd i alt på samme måte som vi, men uten synd, står det i Hebreerne. Han var i Guds skikkelse, og så det ikke som et rov å være Gud lik, men ga avkall på sitt eget, tok på seg en tjenerskikkelse og ble menneskelik. Det står i Filipperne 2,6. Men nå har han forsonet dere med seg selv, da Jesus Kristus led døden i sin kropp av kjøtt og blod. Menneskesønnen er ikke kommet for å la seg tjene, men for selv å tjene og gi sitt liv som løsepenge for mange. Gjeldsbrevet mot oss slettet Jesus, det som var skrevet med lovbud. Han tok det bort fra oss da han naglet det til korset. Han kledde maktene og åndskreftene nakne og stilte dem fram til spott og spe, da han viste seg som seiersherre over dem på korset. Dere vet at det ikke var med forgjengelige ting som sølv eller gull. Dere ble kjøpt fri fra det tomme livet dere overtok fra fedrene. Det var med Jesu Kristi dyrebare blod. Blodet fra et lam uten feil og lyte. Og så står det nederst på den sliden, så står det Johannes 13, 31 til kapittel 17, og ut kapittel 17. Og det er den talen, eller den undervisningen Jesus har etter at Judas har gått ut i mørket, så snakker han til den gruppen som er igjen. Og det er helt fantastisk å lese. Når vi leser det, så ser vi Guds sønn.
så vi Gudesønnen i det som skjer. Så det kan du godt ta med deg hjem og lese det. Nå har vi fokusert på det menneskelige som menneskesønnen Jesus opplevde. Og titelen menneskesønn var den titelen Jesus brukte mest om seg selv. Og det tror jeg var fordi at han likte det mest. Han en av oss. Han Immanuel, Gud med oss. Han hos oss. Han kom ned og har vokst opp sånn som vi vokser opp. Og prøvet og testet i alt på samme måte som oss. Men uten synd. Det var derfor han måtte dø. For oss. For at vi skulle bli fri. Ja, jeg ber en bønn, sier jeg over til deg, Martin. Jesus, jeg blir rystet her av å se på din smerte. Alt det onde du opplevde, Jesus, bare trykket inn på et døgn på den måten, Herre, det helt umenneskelig. Og Herre, jeg har lyst til å be til deg om at du skal forløse verdien av dette, Jesus. Du ble presset i denne oljepressen. Og vi kan kjenne oss på mange måter presset i dette livet. Med alt mulig trykk som kommer mot oss. All slags motstand, all slags strev og slit. Herre, du ser oss. Og Jesus, vi vil komme til deg med det og be om at du vrenger det til noe godt. Jesus, vi vil ha valutaen for prisen vi betaler, for smerten vi går igjennom. Akkurat som det som skjedde med deg, Herre. Det ble en oppstandelse, og det ble en seier over alt mørke, over all synd, og det ble en frihet, helt ekstremt etterpå. Og Jesus, vi vil ha det, for den smerten vi går igjennom, hver enkelt av oss på ulike måter, ulike deler av livet, så treffer disse tingene oss. Og Herre, hjelp oss til å holde fast ved deg. Og hjelp oss til å ha forventning til at du kommer til vår redning, og at det kommer noe godt ut av dette. Så Jesus, der vi nå, Herre, så vil vi bare gi til deg vår smerte. Gi til deg der vi kjenner at det trykker på livet. Gi til deg det som utrolig vondt. Gi til deg all urettferdighet der vi blitt forrådt. Der ting har kommet imot oss som ikke har vært riktig. Herre, alt dette vonde, all mobbing, all plaging, all anklager. Herre, kom til oss med din legedom. Vi trenger deg. Vi trenger den oljen som kommer fra ditt kors. Vi trenger ditt blod. Vi trenger reparasjon og legedom for våre sjeler, Herre. Herre, takk for at det ikke mangler ved ditt kors. Det er ingenting du ikke har betalt for. Vi kan komme med all vår synd, alt vårt mørke til deg, og du har allerede vært der. Du har allerede smakt det, og du har allerede sonet for det. Vi ærer deg, Jesus Kristus. Vi tilber deg, du som menneskesønn, du som Guds sønn. Takker deg for at du kom, Herre. Du hadde ikke trengt å komme, men du kom. Fordi du elsker oss, Herre. Og lær oss å kjenne din kjærlighet, Jesus. Men nå ber vi at du kommer og legger dine armer rundt oss og gir oss den trøsten vi trenger. Jesus.